Takk, president. Først så vil jeg få lov til å takke saksordfører for en svært raus og løsningsorientert håndtering av dette forslaget. Han har brukt mye tid i saken. Forslagsstillerne ønsker altså å ta ut to revir med hjemmel i en paragraf som Borgarting lagmannsrett har avgitt en dom i. Her har WWF fått medhold i at det ikke skulle vært gitt fellingstillatelse av Julussa og Osdalen. Det var bedre begrunnet enn det forslaget vi behandler her i dag. Dette forslaget bidrar ikke til en forvaltning i tråd med bestandsmålet. Dette forslaget bidrar ikke til å dempe konflikten i rovviltsaken. Mistenker jeg kanskje at det heller ikke er intensjon til forslagsstiller. Dette forslaget står rettslig svakere enn det vedtaket som ble fattet om å ta ut Julussa og Osdalen. Og nok en gang konstruere en politisk forestilling rundt noe så alvorlig som rovviltforvaltningen er uryddig. Vi trenger å få klarlagt det juridiske handlingsrommet for ulveforvaltningen innenfor gjeldende regelverk. Vi trenger en ansvarlig, ryddig rovdyrforvaltning i tråd med rovdyrforliket. Vi trenger ikke brød og sirkus som det legges opp til her i dag. Takk.